Kommunist og sabotør. Helge Hansens krig. Av Wersland Vettelsen. Boken handler om Helge Hansens motstandsarbeid under en annen verdenskrig. Han hadde bakgrunn i det kommunistiske miljøet, gikk tidlig inn i motstandsarbeidet under krigen, og ledet en sabotasjegruppe som aksjonerte i Stavanger-regionen. Vi får et innblikk i det kommunistiske miljøet som Helge Hansen tilhørte, og konfliktene som oppsto mellom dem og den øvrige hjemmefronten. Har personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.